dessverre vinning. Selskapene som lager Viagra og Botox vil slå seg sammen. The Wall Street Journal skriver at selskapene er tidlig i forhandlingene i det som kan bli en av de største handlene i legemiddelbransjen noensinne. Tilsammen er Pfizer og Allergan verdt over 2800 milliarder kroner. Petra Nyheter hos Jørn får da ikke en samme. Det gjelder når de neste får klokke med på det. Fortsetter på vår vestlandske reise med blant annet
Weekend, The Hills, 9.10 på NRK3. Før det, Femora, Girls Keep Secrets in the Strangest Ways. Enkelt og greit, vi har jo en landsdelsuke på gang denne uka. Jeg har vært innom Sørlandet, Nord-Norge og Trøndelag, Østland i morgen og Vestland i dag. Så har noen tips, så er det bare Robe. Kan love deg Pogo Pop som litt, vi skal også innom Sonny Allen. Og akkurat nå til selveste Enslaved, et av de virkelig store norske metalbandene siden oppstarten i Haugesund i 91. Nå er de såpass annet, sier at de turnerer skoler med rikskonserter, men fremdeles ikke vanlig nok til at Dagsrevyen dropper det der innslag om skumle rockere med langt hår. Nonetheless, nydelig band. Vi skal til min favorittplater fra gjengen, nemlig Isa, som kom tilbake siden 2004. Og titelkuttet, som jo en classic. Dette Enslaved på T3. Du får Isa i radioen. Velkommen.